Han har vært pastor og lærer, men da han ble generalsekretær i Åpne dører, ble det virkelig fart i sakene. Vår neste taler har som generalsekretær ledet an i en eventyrlig vekst i arbeidet for de forfulgte kristne verden over. Han er bergenser, og bare det gjør det verdt å lytte til hva han har å si. Velkommen tilbake til Oslo Symposium, Morten Askeland. For noen måneder siden møtte jeg en ung somalisk mann i begynnelsen av 30-årene. Det var ikke langt fra grensen til Somalia. Han var gift og hadde 3 små barn. Han vokste opp i en muslimsk familie. Som ung var det tydelig at han hadde gode evner og at han lærte fort. Og da han fikk anledning til å reise til Mekka og både lære arabisk og ta koranstudier. Han kom tilbake til Somalia og begynte å undervise unge mennesker i Koranen. Og han ble en mann med stor innflytelse i sitt miljø. For 3-4 år siden så han gjennom internett om Jesus og om Bibelen. Og han ble nysgjerrig på det. Han sammenlignet Koranen og Bibelen og lurte på hvem som var eldst av dem. Og han skjønte at Bibelen var jo eldre enn Koranen. Fordi han stilte spørsmål om disse tingene, og så det tvil om Koranen, og snakket på nye måter om Jesus, så kom det til et tidspunkt hvor venner, bekjente og slekt overfalt han, bandt hender og føtter og begynte å mishandle han stygt. De slo han med stokker og kuttet han med kniv. Jeg har selv sett arrene hans etter de kanskje 25 centimeter og etter knive og mange andre ar på kroppen hans etter at de prøvde å ta livet av han. Han overlevde. Han var også så skadet i underlivet, men jeg hadde med meg kvinner på reisen, så han ville ikke vise alle skadene han hadde. Naken og svært alvorlig skadet ble han kastet inn i en bitte liten fengselscelle med bare betonggulv unnatt, uten teppe eller madrass. Der svevde han mellom liv og død, og de mange sårene han hadde over hele kroppen ble betente. Han fikk ingen legebehandling, for de håpte at han skulle dø av infeksjonene. Dagen i fengselet var tøffe. Han måtte sitte på gulvet med føttene festet i sånne metall-jerngreier som holdt føttene helt sammen. Og det var umulig å stå. Og hver dag får han spørsmål om han ville komme tilbake til islam eller dø. Han sitter i fengsel i over et år. Men så på en eller annen måte klarer han å rømme. Og så møter jeg han i nabolandet. Og det var først i Etiopia, nabolandet, at han for første gang møtte noen andre som var kristne. Når jeg møter han, så bærer han preg av å være veldig traumatisert. Han forteller om familien og barna som han har mistet, så bryter han sammen i gråt og sier, jeg elsker mine barn. Jeg drømmer om dem hver natt. Han har hatt litt kontakt med kona, og hun viser litt nysgjerrighet i forhold til den kristne troen. Han har hatt håp om at de en gang kan forenes og være en kristen familie. Han spør oss om å be for henne. Men han er forvirret og opplever tankekjør og har også hatt selvmordstanker underveis. Men så har han samtidig opplevd friheten og freden i troen på Jesus. Og så har han også begynt en Facebook-gruppe for andre somaliere som er interessert i det om Jesus. Og så viser han meg, se denne siden her, se alle vennene jeg har her på Facebook, og se de samtalene jeg har, hvor bare i dag er det 2 stykker som har spurt meg om Jesus. De somaliske myndighetene vet at han er i Egypt, og har vært i kontakt med han. De sier at konen hans er gitt til en annen mann, og barna er tatt fra han. Og barna får høre at noen sier at pappaen deres er død. En dag sender de bildet til han, mens han er i Etiopia. Hans minste sønn har fått kokende vann over seg, og er skikkelig forbrent. Da sender de bildet, og så sier de, se hvordan det går når du svikter din egen familie. Det som
jeg forteller der, det var ikke noen overraskelse for Jesus heller. Jesus har forberedt oss på at det skjer forfølgelse. Forfølgelse av kristne hører vi allerede om i apostelens gjerninger i Bibelen. Paulus, som skrev store deler av det nye testamentet, var selv en som forfulgte kristne, før han selv ble en etterfølger etter mannen fra Nazaret. Jesus selv sa, om verden hater dere, skal dere vite at han har hatet meg først. Og har de forfulgt meg, vil de også forfølge dere. Verdenshistorien er full av historier om mangel på trosfrihet generelt, og forfølgelse av kristne spesielt. Og det sistnevnte, altså de kristne, det er vårt spesialfelt, men vi er glad for andre som jobber med andre trosretninger, og finner ut hvordan de blir forfulgt også. Vår egen norske historie inkluderer fortellingen om Hans Nielsen Hauge, som var rundt 11 år i fengsel for sin tro. Og i hans tilfelle var det samrøret av kirke og stat som stod bak forfølgelsen. Kanskje tid for at kirken i Norge skulle beklaget det de gjorde mot Hans Nielsen Hauge. Er det noen som har oversikt over forfølgelse av de kristne? Ja, for 30 år siden begynte å åpne dører og kartlegge denne forfølgelsen. Hvor er forfølgelsen hardest? Øker det eller minker det? Hvem forfølger, og hva hjelp ber de forfulgte om? Vi har 4000 mennesker som hvert år er med og utgjør lytteposter omkring i verden, og med å kartlegge situasjonen sammen med oss. Og det gjør vi for å se, henne skal vi jobbe for å hjelpe dem. I nesten alle årene har Nord-Korea vært på toppen av listen. Det er ca. 500 000 kristne i Nord-Korea. Og bare det å ha en bibel der kan gjøre at du mister livet. 50 000 til 70 000 sitter i sånne fangeleirer der. Og siste året målte vi den høyeste forfølgelsen noen gang i Nord-Korea. Vår internasjonale moderorganisasjon Open Doors International, vi hjalp i fjor 114 000 nordkoreanske kristne. Det betyr hver fjerde kristen i Nord-Korea. Eller nordkoreansk kristen var vi i berøring med. Og det skjedde i en tid når de fleste humanitære organisasjoner måtte gi opp og hjelpe nordkoreanere på grunn av vanskelige arbeidsforhold. Hvordan er utviklingen på det med trosfrihet omkring i verden? For 10-15 år siden var forfølgelsen relativt stabil og på et mye lavere nivå. Men de siste 8-10 årene så har det skjedd en tydelig forverring, så kom det en topp de siste 2 årene. Nå er det sånn at 360 millioner kristne opplever å bli mye forfulgt eller diskriminert for sin tro. Hver 7. kristen omkring i verden. Og hvis du tenker av de aktive kristne i verden, så er det sikkert hver 3. eller 4. kanskje. Det er ganske vanlig å bli forfulgt for sin tro. For 10 år siden var det 20 land som hadde høy grad av forfølgelse eller ekstrem. Nå er det 55 land hvor det er høy eller ekstrem grad av forfølgelse av kristne. Og over 5000 kristne i fjor ble drept. Og da vet vi navn, tid og sted når det skjedde. Vi vet at det er egentlig mange flere som blir drept, men de har ikke vi navnene på. De har ikke vi oversikten over. For eksempel i Nord-Korea er det jo ting vi ikke klarer å måle godt nok. Den negative utviklingen de siste årene så vi tydelig uttrykt gjennom for eksempel det IS gjorde i Midtøsten for noen år siden. Heldigvis ble de hovedsakelig slått ned. Men nå har vi 25-30 lignende sånne mindre IS-organisasjoner i Afrika, sør for Sahara, og de gjennomfører jevnlige angrep på kristne og andre grupper. Det ligger fortsatt i stor grad under radaren til media, og vi hører lite om det, selv om de fleste har hørt om Boko Haram. India, som denne sommeren ble verdens mest folkerike land, har hatt en svært negativ utvikling siden valget i 2014. Partiet og bevegelsen bak vil at alle indere skal være hinduer. Og det vet at sånne antikonverteringslover. Ja. Så vi betalte forskere på det som heter London School of Economics, veldig kjent skole, til å forske på og lage en sak på om kristne og muslimer ble forfulgt i India. Rapporten ble så ille
At skolen valgte å stå som utgiver selv, mens forskerne tørte ikke å ha navnet sitt på rapporten, for de var redde på alle, for alle konsekvensene. De var redde for seg selv. Det var en veldig negativ rapport om utviklingen i India, og at det er en økende forfølgelse der. Kina, som for 40-50 år siden var kjent for at de hadde kjente kristeledere som var i fengsel der, hadde derimot mange år med en god utvikling. Og til og med vi i Norge måtte fortelle en stund at det går bedre i Kina. Men så snudde det for noen år siden nå. Men på 70 år så har antall evangeliske kristne i Kina økt fra ca. 1 million for 70 år siden til rundt 100 millioner. Evangeliske kristne, og vi har funnet at i noen myndighetsdokumenter så stipulerer de at de har beregnet at det kunne komme til å bli 300 millioner kristne i Kina. Og det har gjort at de er redd for det, og så har de strammet grepet betraktelig rundt, eller overfor de kristne de siste årene der. Sånn at flere tusen kirker er bestengt de siste årene, eller revet. Barn under 18 år har ikke lov å gå på gudstjeneste. Til og med en bibel-app er ikke lenger lov å laste ned på telefonen. Og du finner heller ikke bibler på nett. Altså, vi har Amazon. Vi kjøper gjerne bøker på Amazon, eller på Nordli på nett og lignende. Men du finner ikke bibler på de store nettbokhandlerne i Kina. Du finner bibeler, sånne her nøkkelringer og lignende med bilder av bibel, men ekte bibler finner du ikke, det er ikke lov å selge. Og det er altså et land med 1,3 eller 1,4 milliarder innbyggere. De offisielle kirkene blir i stadig større grad overvåket av agenter og kameraer med ansiktsgjenkjenning. De har ett kamera per tredje menneske i Kina. Og noen steder må prekene forhåndsgodkjennes. Den digitale overvåkningen av enkeltmennesker er på et skremmende nivå. Og andre naboland lærer av Kina. Grunnen til at jeg bruker litt tid på Kina og India, er fordi at en tredjedel av verdens befolkning bor i de to landene. Og der har det altså vært en dramatisk forverring de siste tiden. I Norge og Europa, jeg må kommentere det kort også, er det noen negative utviklingstrekk som vi merker. Men fortsatt er det på et helt annet nivå enn andre steder i verden. Derfor snakker vi litt mindre om det. I Norge er det krevende for konvertitter. Jeg har møtt konvertitter i Norge. Altså, de har vendt om fra for eksempel islam. Det blir kristne som må ha politibeskyttelse, som må bytte navn og skjule seg fordi at det er farlig for de i deres miljøer. Men det er ikke farlig for en vanlig nordmann å være kristen. Men for noen av disse miljøene så er det også farlig i Norge og andre steder i Europa. Og så merker vi samtidig at for oss, og dere har sikkert hørt mye om det her, at det strammer seg til også i det å ha, i det å tenke på en kristen måte, og det å ha ja, det er jo mye tøffere klima for kristne i Norge nå enn det var bare for noen få år siden. I alt det tunge som jeg forteller, så ligger det en historie under det her, og det er at mange millioner kristne opplever forfølgelse, men de gir ikke opp eller vender seg ikke vekk fra Jesus av den grunn. De sier det både med ord, men like mye med sine egne liv, at Jesus er verd her. Deres vitnesbyrd er at det å erfare og bli kjent med Jesus er verdt, selv om det koster arbeidsmuligheter eller studiemuligheter. Det er verdt selv om kona blir tatt fra han, eller barna blir tatt fra han. Det er også verdt når hans eget liv er i fare. Og jeg vil avslutte med å lese noe som en 14 år gammel jente, som heter Lea Sharibu, som er tatt til fange av Boko Haram og tvangsgiftet. Og nå har jeg vært flere år i en leir til Boko Haram. Hun er 14 år gammel, og etter noen en del uker eller måneder sendte hun denne lappen til mammaen sin. Mamma, ikke vær urolig. Jeg vet at du er bekymret, men jeg vil forsikre deg om at jeg har det fint her, Brygge. Og jeg er trygg på at jeg skal se ditt ansikt igjen. Om ikke her, så er jeg fanget til vår Herre Jesus Kristus.
Jesus er verdt det. Takk for meg.